veldig nære ved å skalle igjen her. Jeg bekymret for det også. Ja, nå må du brekke opp da, dommer. Ja, han står og ser på. Ja, han velger å ta en alvorsprat. Ja. Ah, herlig 1-2 fra Cecilia. Men se på Castillo, hun står for det nå, nå fremover. Ah, Cecilia igjen, 1-2, bang, bang. Danser nå. Dette liker jeg. Dette måten å løse det på. Ja, ah, tar en høyrekryss der fra Castillo. Men det ikke flagget av den. Flott boksing fra Cecilia Brekkhus. God uppercut også. Jobber godt på innsida der, Cecilia. Dette har blitt så hardt og brutalt som vi nesten forventet. Og jeg synes Cecilia har løst veldig, veldig bra, men igjen. Ikke vær så åpen for den høyre fra Castillo. Takk og pris at ikke hun har landet. Det har gått bra til nå. Ja, dommeren er alt for tatt her i... Cecilia får også litt tilsnakk. Det blir mye klenging her nå. Ja, en ny 10-9 runde til Cecilia Brekkhus. Hun leder poengmessig. Ja, og hun har vunnet kampen. Beine lang. Men det skal bokses noen runder til. Hun blør litt nedsblod, så Cecilia. Du har fått noen harde, og hun har tatt de. Eher wegschieben, eher wegschieben, und dann 1-2 gerade. Gikk så uendelig mye mer tilbake igjen. Det er bare helt over at Castillo klarer å komme tilbake etter de harde rundene. Nærmest var en runde av kampen. Nå har Cecilia på en måte satt henne på plass. Bare smart og ingen grunn til å risikere noe de to siste rundene her nå. Ja, det er i ferd med å bli den tøffeste kampen til Cecilia også. Selv om hun har vært veldig bra nå, så må hun virkelig jobbe for å holde Castillo på avstand. Går rett inn i en ny høyre der, Castillo. Sånn må dommer gjøre, ja. Gå bare rett igjennom og drar dem fra hverandre. 1-2-kombinasjon fra Cecilia som går rett igjen. Fungerer veldig godt. Nå skaller de. Det er frekk på innsiden der også, Castillo. Treffer godt igjen her, Cecilia. Det er helt vilt. Det er helt vilt oppi ringen her. Og hun er tøff som på Castillo. Det er kanskje fristet nå, Castillo. Det merker Cecilia. Prøver å løpe inn den uppercutten nærmest. Og det blir en klengekamp. Går inn og holder her nå, Castillo. Helt klart, hun merker kjøret. Tatt imot mange harde treffere. Advarsel ligger i lufta nå for Castillo. Det har ikke noe betydning for poengmessig. Her er Cecilia veldig overlegen. 1-2 igjen, 1-2 igjen. Og igjen, og igjen. Castillo er i ferd med å bli kjørt over nå. 9. runde altså, bare sekunder igjen. Oi, så slår de når dommerne går imellom. Det er høyt aggresjonsnivå her nå. Og igjen, og igjen. Og så går de inn og stopper det. Ja, det er over. Cecilia Brekkhus har stoppet La Loba i 9. runde. Det ble for mye. Fantastisk seier av Cecilia Brekkhus. Hun har stått opp i ringen her i Arena Nord. Det er herlig i Arena Nord.
Det visste jeg da! Bramowski kjempeglad, Cecilia, se hvor bra Cecilia Ja, de visste hvor farlig og hvor sterk denne 18-åringen De visste at dette kom til å bli beinhardt, og hun gikk ut der, og hun tok krigen, og hun stopper Castillo her. Men Castillo skal ha kredd for at hun var tøff og sto for slagene, men hun tok imot for mye, og det var riktig å stoppe kampen også. Herlig oppvisning fra The First Lady. Og hun gjorde som hun sa, flåste i det der med de provokasjonene i forkant. Så jeg tar med meg inn i ringen, så skal vi gjøre opp der. Ja, nå det gjort opp, og det ingen tvil om hvem som seier her. Ja, Cecilia Blekhus. Og det var fantastisk. Bakdemonstrasjon. Så skal vi få noen ord også her med Cecilia etter hvert. Ja. Men jeg må også gi all ære til Castillo som ung jenta på 18 år. Som ga Brekkhus hard kamp i noen runder, men ble mange nummer på liten etter hvert. Og hun tok imot harde treffere, og dommer Mickey Wan går imellom og stopper kampen i 9. runde på riktig vis. Men å se på Cecilia her, blør fra nesa, har kjempet hardt, og er så glad. Det har en halv grunn til å være. Det var imponerende, rett og slett. Her trekker på smilet her Castillo også nå. Hun har fortsatt verdensmester i vektklassen over. Hun satte ikke beltet sitt på spill, for hun gikk ned en vektklasse og møtte Cecilia. Så hun har fortsatt verdensmester Castillo også. Det her må jo også ha gitt henne motivasjon. Ja, det en som løper inn her og veldig fornøyd. Ladies and gentlemen, before we declare the winner, how about a round of massive applause for both warriors? We have time of 1 minute and 51 seconds, round number 9, when our referee in charge, Mickey Van, steps in and calls a halt to the contest. The winner by TKO, and still, WBA, WBO and WBC World Champion. Fortsatt mester, og fortsatt det beste, uansett vektklasse, for kvinner. Cecilia Brekkhus vinner på teknisk knockout i 9. runde. Oi, for en spenning vi opplevde, og de første rundene vi var så svette, så skjelvende og roa.